Hei folkens, og velkommen til en ny episode av iform.no bodybuilding og fitness podcast. Jeg heter Andreas Adolfsson, og i dag tenkte jeg starte med å fortelle hvem som ble vinner av forrige ukes giveaway fra Proteinfabrikken. Av en eske med Big 100 bar, cashew karamell sjokolad. Og det ble Freddy. Gratulerer til deg. Du har blitt kontaktet på melding. Og i vanlig ordning så kjører vi jo selvfølgelig en giveaway også i dag. Som du har lyst til å vinne en slik eske, så går du på Spotify eller Apple Podcasts og deler denne episoden i storyen din på Instagram. Du kan også gå på YouTube og bare ta et skjermbilde. Og så deler du da i storyen din på Instagram. Du tagger proteinfabrikken_no. Du tagger iform_no. Og så tagger du meg, andreas_iform.no. Som de fleste vet så ble jo NM i bodybuilding og fitness gjennomført forrige helg. Jeg og en kollega var jo selvfølgelig på plass og dekket det hele for iform.no. Tok bilder, kjørte livestream, og jeg fikk også tatt noen intervjuer. Og alt dette ligger også selvsagt ute på iform.no. Så vi har gode bilder av ja, så godt som alle atleter, tror jeg. Og vi har jo også da alle klasser, alt på ligger ute på video. Det var litt problem helt i begynnelsen, for det er enkelte sanger som blir blokkerte på YouTube. Og ibland kan det ta, eller vi går inn og redigerer bort det, men ibland kan det ta ett par dagar för det blir fjärnet och för då videon går att se, eller att den blir offentlig, så sagt, så att säga. Men nå i vart fall så ligger allt ute, så det kan du se där själv på scenen. Stevne blev ju genomfört till trots för många som var osäkra på om det skulle bli i det hela tatt. Men all heder till förbundet som fick igenom detta och fick på plats alla smittevärnstiltag som blev. Dagarna gick jättebra. Det var några långa pauser inemellan. Men jag syns det gick överraskande bra. Det gav egentligen bara mig mer tid till att lasta upp bilder, så jag vanligtvis så flyr jag runt och stressar ihjäl mig, men då hade jag faktiskt en, eller för en gångs skull, så hade jag en ganska rolig dag. Kunde till och med gå upp och ta en liten höneblund på rummet på 20 minuter sån inemellan. Så det var dritdeilig. Så igjen, all heder til forbundet som fikk gjennomført dette. Mange flotte atleter, og ja, mange bra klasser, rett og slett. Det var for eksempel veldig gøy å se mixed pairs. Det er ikke så ofte man ser det. Det var jo faktisk to par som konkurrerte i det. Veldig gøy. Videre kan jeg fortelle at jeg har begynt å trene etter to ukers opphold. Jag tog mig rätt och sätta en liten pause med tanke dels med vonde skuldra mig och sen då håller på och pussar upp här hemma. Så i vart fall jag och fruen tog tur ner till Gladiatorgym i Holmestrand. Shout out till Fredrik där. Knallbra gym. Så nu är vi medlemmar där. Det är ju inte långa vägen att köra dit från Drammen, för här i Drammen är ju självklart allt stängt, och nu är det ju stängt i ytterligare 3 veckor fram till 16 december, minst, det är stängt minst fram till 16 december. Jag tippar det blir över nyttår då. Men vi kan ju hoppa. Men i vart fall Gladiatorgym, knallbra gym, då är vi medlemmar där och kommer träna där framöver. Skulda mig är väl, ja, kanske lite bättre. Må ju bara pröva att träna runt det. Väntar fortsatt på att få inkallning till konsultation hos ortoped. Hoppar inte det dröjer sån allt för länge till. Jag har också haft någon tredje behandling på knära mina, med mina förkalkningar som jag har, med tryckbölgebehandling då. Och de börjar så smått att bli bättre, så jag har ett sånt litet hopp om att den där knäböjen, tunga knäböjen, kanske inte är helt utelukkad sån lite fram i tid. Dagens gäst är en kar som vant overallen i bygging förra helg. Petter Vindernes. Vi ska ta och bli närmare känt med han. Hoppas det liker episoden. The champ is here. Hallå Andreas. Hallå Petter, välkommen. Tusen tack. Du, för vi går vidare så kan väl
du bare starte med å gi en kort presentasjon av deg selv? Ja, jeg heter jo Petter, som de fleste har fått med seg, Vindenes. Jeg er 32 år, kommer fra en øy utenfor Bergen som heter Sotra, som regner med alle vet hvor er. Stril. Så, ellers så jobber jeg som IT-konsulent. Det er jo litt noe annet enn trening, men jeg jobber også med trening. Har en familie på 4. Kjæreste og hunds 2 barn. Hobbyene mine er jo, store lidenskapen er jo bodybuilding. Så driver jeg ellers med, veldig interessert i gaming, interessert i katter av alle ting. Så det er jo litt spesielt, de fleste store gutter liker jo gjerne hunder, men... Svære hunder. Svære hunder, men jeg blir faktisk mye mer glad i katter. Så da har du mye mer fritid og ja, sånne ting. Så det, av en eller annen grunn så har det blitt det. Mm. Ellers så har jeg trent i 12 år, seriøst, mot disse målene her da, mot scenen. Og konkurranser nå, så tiden går fort. Ja, det er for så vidt det. Mm. Ja, du vant jo overallen i bygging forrige helg. Gratulerer. Ja, tusen takk. Det var litt av en helg. har du fått landet litt nå, eller? Ja, nå har jeg... Det tok litt tid for at det falt inn. At det hadde gått så bra som det hadde gått. Jeg hadde egentlig ikke satt meg noen... store målet mitt var liksom å bli bedre enn jeg var sist. Og det gikk. Så da var jeg superfornøyd. Og så kunne jeg være best in show i tillegg. Det er fantastisk bra. Mm. God følelse, men det tok litt tid å lande. Det tror jeg på. Måtte få inn litt mat og sånne ting først, så... Men nå er det på, tilbake i hverdagen nå, så landet litt nå. Hvor mange kilo har du gått opp? Jeg veide vel inn på 98,7, så nå er jeg oppe på 105. Ja. Så det er vel en 6,5 kilo. Mm. Så det er vesentlig bedre enn de andre konkurransene jeg har hatt. Da har jeg vært 10 kilo tyngre på en uke. Så denne gangen har jeg lært. Så. Ja. Bare kjørt reverse diet, rett og slett. Ok. Så. Men du hadde en dag i hvert fall med litt godsaker, regner jeg med? Ja, jeg måtte bli dårlig en gang, det visste jeg. Ja. Så jeg tok denne 2 liter med is og kjørte ned på, da var jeg spyende kvalm, og da var det bare å gå og legge seg, og så følte jeg meg klar for å begynne på reverse diet på tirsdag. Mm. Ja, det kommer ikke unna den der spisefylla etterpå. Nei. Du må bare ha det. Ja. Uansett hvor dårlig man blir. Ikke sant. Men sånn ellers i, hva skal jeg si, under oppkjøring og sånn, spiser du noe sånt i det hele tatt? Har du noen sånn cheat days eller noe sånt? Nei, ikke i det hele. Ja, vi prøvde en gang for å se om prøvde å bytte ut høydagen med bare pizza og sånne ting, og da ble jeg bare så forferdelig dårlig. For jeg tåler ikke hverken gluten eller laktose spesielt godt. Okay. Jeg spiser litt sånn foodmap, for de som vet hva det er da. Det er sånn IBS, irritabel tarm. Så for meg så blir jeg bare dårlig av å ha cheat days. Det går mye bedre i off-season hvis jeg har spist mer vanlig mat. Mm. Men når jeg rett og slett er i denne diet-talken, da er det mye bedre med bare å la det ligge. Mm. Men du spiser vel i stort sett det samme på diet og off-season, bare at du spiser større mengder, eller? Ja, for så vidt. Da er det liksom en fri dag på lørdagen da, for eksempel, eller... Mm. Nå i dette året så jeg har fått meg kjæreste med familie, så blir det på en måte å spise med de den dagen. I forhold til, ja.
Men det er rimelig de samme matvarene. Det går liksom i egg og eggehvite, kylling, biff, torsk, laks, ja, proteinpulver, og så blir det havregryn, riskaker, ris, søtpotet og grønnsaker selvfølgelig. Ja. Så ja, bare regn åt. Klassiske byggematen. Ja. Men jeg er jo litt sånn... jeg ser jo veldig opp til han her, Regan Grimes, og han spiser jo nesten bare mushy foods. Det er jo nesten bare grøt i alle måltider. Det er grøt før trening, og det er grøt etter trening, og grøt på morgenen, grøt på kveld. Jeg bruker jo den der cream og rice, sammen med han Hunter eller Brother. Og det, jeg ser jo kommentarene under når han legger ut en dag i spising, at det har ikke de greid en dag, men jeg liker veldig godt å spise mushy mat da. Så det funker veldig bra for meg. Ja. Finns det noe lignende her i Norge, det er cream of rice egentlig? Nei, du må bestille det fra Amazon rett og slett. Mm. Jeg har ikke, hvis noen vet om det, så må de gjerne komme med forslag, for jeg har ikke greid å finne det her. Nei, ikke heller. Ja, for jeg vet veldig mange amerikanske byggere som sverger til det. Ja, det er så grådig lett å få ned. Mm. Så fordøyer det mye bedre i magen før en treningsøkt. Ikke sant. Mm. For jeg regner med at du spiser vel ganske store mengder off-season? Ja, alt etter hva mål jeg har da, så blir det jo det blir alltid fem måltid. På diet så har jeg som regel seks. Mm. Men blir mellom 3800 og 4800 kalorier da. Mm. Som regel, mer mot 4008 off-season. Så følger jeg bare med på vekten en gang i uken og ser hvor tid jeg eventuelt bør bare droppe noen hundre. Mm. Ja. Men går du etter å holde en spesiell form sånn off-season? For du er alltid i form, du er alltid i god form. Jo, tusen takk. Ja, jeg følger med både på vekten og speilet samtidig da. Så har jeg alltid... weak point, så jeg jobber med å følge mest med på. Mm. Så det går på en måte utifra både vekt og speil. Og egentlig følelse også. Det er ofte sånn når man begynner å spise mye mat, så plutselig så bikker du over. Der kroppen har fått for mye for lenge, og da blir du litt vask. Mm. Og da merker jeg at jeg gjerne må kutte litt ned. Mm. Og da kjører Då kör du liksom, eller vad man kan säga då, en minikutt då på ett par uker, par tre uker eller något sånt? Ja, eller jag bara droppar ner 200-300 och ser hur den fungerar där. Och så kanske går upp igen hvis det börjar att se bra ut igen. Mm. Men du har aldrig varit den typen som går upp sån 20-25 kilo off-season och bara för att bli svär liksom? Nej, jag gjorde det efter första konkurrensen då. Da veide jeg 117 før jeg begynte på diet. Mm. Og så, når jeg var ferdig, så under to uker, så var jeg 120. Og da fikk jeg en lærdom at det ikke er så smart. Og det var bare på ren mat det også, men jeg greide bare ikke å stoppe å spise rett og slett. Så, og da greide jeg ikke å komme i bunnen på hekskvoten. Jeg hadde så mye vann i beina. Det gikk ikke an å trykke den ned. Okay. Så det var... Det lærte jeg at det er ikke lurt. Så da, ja. Jeg holder meg under 110. Ja. Da kan jeg fortsatt gå veldig bra. Og oppover bakka er ikke problem. Trapper og alt er fint. Mm. Så, ja. Sånn i forhold til NM nå. Jeg synes jo du så helt rå ut. Formen var bra, du så fyllig ut på scenen. Hva synes du selv? Synes du selv at du traff bra med formen? Ja, det var veldig mye vanskeligere å se om jeg var i like god form som sist før konkurransen. For siden jeg hadde karbet opp på en helt annen måte, og planen til meg og Amir var på en måte at det skulle være veldig flat i ukene før. Så jeg følte at jeg var lean nok da, men at jeg kanskje ikke var i så god form. Jeg visste liksom ikke helt, men med en gang vi begynte å karbe opp, så jeg at det her kom til å gå veien. Mm. Og når vi karbet opp bak scenen, så bare
det bare eksploderte. Ja, så da sier jo Amir liksom til meg at nå er du 100%. Det er liksom, noen kan komme inn 80, noen kan komme inn 90, og nå er du 100%. Og da bare kjente jeg at skuldrene bare roet seg helt ned, og så bare ble alt veldig bra. Ja. Og du fikk god trykk når du begynte å pumpe opp på alt det også? Ja. Mm. Ja da, vi kjørte et litt annet opplegg enn jeg har gjort før, og det funket veldig bra. Mm. Så fikk fint trykk i muskulaturen, og ja, godfølelsen kom veldig. Så det... Deilig. Ja. Men karba du kun da på søndagen, eller begynte du å karba på lørdagen allerede? Nei, vi kjørte Peak Week egentlig 10 dager. Der vi gjorde mye greier, og så når vi kom til onsdag, så prøvde karbet vi oss. Da fikk jeg liksom en dag med mer karb, da, for å se hvordan jeg reagerte på det. Mm. Og så kjørte vi lavt på torsdag, og litt lavt på fredag, og så var det ganske aggressivt karbing fra fredagskveld og lørdag. Og så var det egentlig veldig rolig på søndag før jeg skulle på scenen. Da var ikke mye mat da, egentlig. Nei. Så det ble 1,5 dag, cirka, med ganske heftig karbing. Og hvor mye karb trykte du inn på da, på lørdag, for eksempel? Nei, det er ikke godt å si, men det var jo... Det må sikkert ha vært en... kilo med karb. Nei, det var mye... Det var vel 18 måltid på fra fredagskveld til jeg gikk på med 60 gram ris først, og så ble det 80 gram, og så ble det 100 gram. Og poteten nå gikk fra 150 til 200 til 250 på hver, så annen hver time da. Ja, herregud. Så, ja da, det funket bra det. Ja. Det er deilig å bare føle kroppen bare begynner å fylle seg opp, og du ser det i speilet nå, ikke sant? Ja da, sant. Og på fredagen der når vi kom ned, så fant vi ut vi skulle jo selvfølgelig gå da, fra toget og bort. Vi har med tunge bagger og ingen karb, sant? Så da følte jeg det skulle virkelig svime av hele veien. Og så tenker du at nå er du jo på vei rett i graven. Og så med en gang du får mat igjen, så blir du deg selv, liksom. Ikke sant. Så det er noe med det der at det koster å... Og komme i den siste krispe formen, tror jeg. Ja. Ja, det gjør det. Man må, som vi snakket om da, når jeg intervjuet deg på NM, du må liksom ned i kjelleren for å komme dit. Du må ned i kjelleren og kjenne litt på det. Ja. Så det, men det er deilig, veldig deilig å ha kjent på hvordan det er å være der i etterkant. Det er det. Du vet at... Jeg vet jo det neste gang jeg kommer ned så lavt at det er sånn det er. Nå har jeg på en måte kjent på det. Ja. Så det er litt, tror jeg blir litt godt. Ja. God erfaring, rett og slett. Ja, ja, for det er jo som Knut Øyne sier at nå sist, eller nå når han vant VM, ikke sant? Da noen uker før, så han følte seg ikke sliten, rett og slett. Og da visste han at da må han trå til om han skal komme i den formen, ikke sant? Ja, da må du skal være sliten på slutten der, og hvis du ikke er sliten, så har du enten en magisk diet, eller så har du litt jobb igjen. Ja, nettopp. Ja. Nettopp. Hvordan var det å stå på scenen uten publikum? Nei, vet du hva, det tenkte jeg ærlig ikke på når jeg gikk ut der. Jeg tenkte mye på det i forkant, og at det var dumt og leit og sånn, men når du kommer ut der, så tenkte jeg på en måte at hele Norge ser på internett, og at på en måte de andre årene så hadde du på en måte sett de som var i salen, men nå visste jeg at det kan jo være mye flere folk som egentlig ser på noe enn før. Så nå er det jo i hvert fall viktig å gjøre på en måte en god profil, og så tenkte jeg også på det der med at det har jo vært et veldig tøft år for veldig mange, så det er jo viktig å kunne gi folk litt motivasjon nå. Det trenger jo alle, sant? Skal reise hjem til stengte gym og må virkelig... Du vet jo hvor tungt det er å komme opp fra sofaen for å gå på et hjemmegym, liksom. Mm. Så tenker jeg at hvis,
nå, hvis jeg trår til nå, så kan jeg jo kanskje gi noen noe god motivasjon. Så, men selvfølgelig, det var jo veldig kjipt at de som jeg hadde med meg for å se, jeg måtte stå utenfor og se det på PC-en. Ja, ja, ikke sant. Jeg håper ikke at det blir sånn flere ganger. Nei, ja, vi får håpe dette gir seg, men det, ja, ja. Det blir spennende å se til våren nå. Ja. Da skal du være på samme sted på, der på Leto Arena. Ok. Mm. Ja, det var et utrolig fint sted. Jeg syns det. Jeg syns det var veldig bra. Ja. Mm. Jeg liker godt når hotellet er samme som konkurransen. Det blir skikkelig sånn her god stemning av det, og treffer veldig mye flere folk. Nettopp. Nettopp. Mm. Du har nytt team, ikke sant? For du stiller for 24 Fitness nå. Ja. Og det var Amir som hjelper deg som coacher deg nå, eller? Ja, i siste 7 ukene så var det Amir som hjalp meg da. Mm. Så da, jeg har jo pleid å være i Team Bodytech, så jeg er her i Bergen, og der var jo sammen med Stian og Thomas Askeland der. Mm. Men i år så var det ikke nok utøvere til at vi kunne stille team. Det skal jo være en regel at det skal være 6 betalende medlemmer for å kunne ha et team. Så da måtte jeg finne et nytt team, og da følte jeg at 24 på en måte var det som kalte for meg. Da. For jeg synes jo både Tommy og Amir og Roger er veldig fine personer alle sammen. Så tenkte at det må være plassen å gå for meg nå. Så da falt valget der da. Mm. Og Amir har jo tatt meg imot kjempebra og virkelig hjelpt meg med alle tingene, så det setter jeg utrolig stor pris på. Han har forresten bursdag i dag. Ja, og masse gratulerer til Amir. Mm. Ble det stor forskjell i eller hva skal jeg si, hvordan han gjorde ting, eller hvordan han coachet deg i forhold til hva du har kjørt tidligere? Egentlig, vi gikk gjennom alt det som jeg hadde gjort fra før, og så startet vi på en måte med små endringer, og så ble det litt og litt mer endringer etter hvert som vi nærmet oss konkurransen. Og det viktigste for han var å få styre den biten de på en måte 15 dagene før konkurransen. Mm. Og liksom oppkarbingen og det. Og så gjøre en del endringer på poseringen og treningen har jeg gjort selv hele tiden. Så. Mm. Så det ble små endringer i starten og så litt og litt mer. Så jeg tror det var veldig lurt. Mm. Ja, det så ut som alt ble gjort riktig i hvert fall. Ja, han har kontroll, han. Ja. Så for å gå tilbake litt i tid, du har trent i 12 år, sa du, 12 år seriøst? Ja, jeg har jo alltid spilt fotball siden jeg var helt liten og prøvd en del forskjellige idretter. Fotball er det jeg har drevet mest med, men det ble til at du gikk på trening fordi at du måtte på trening eller du ville treffe folk, og det var liksom ikke helt meg. Men med en gang jeg begynte med styrketrening, så var det bare, herregud. Er det her min far har snakket om, liksom, å finne den greien som er din? Så da var egentlig det første målet at jeg skulle inn på befalsskolen, da, og gå den veien. Det var det som var store målet da. Så det gjorde jeg jo da. Jeg gikk jo befalsskolen og fullførte nå det. Men så ble jo jeg bare mer og mer glad i trening da, så seilte jeg ubåt et år. I forsvaret etterpå. Ja. Og da fant jeg ut at her får vi ikke trent. Dette kan vi bare glemme. Så jobbet jeg som idrettsbefale ombord da. Da fikk jeg jo trent mer. Så sleit jo ut en hel sånn her bossekk med strikk i løpet av den her 5 uker turen under vann. Så. Men fortsatt så var det sånn, når du da lå til kai, så var det jo liksom vondt i beina å gå til bilen, sant? Du kjente at du var jo virkelig suttet i ro inni den her boksen i alt for lang tid, så det fristet rett og slett ikke. Ja. Så da fant jeg ut at jeg skulle begynne på skolen i stedet, og virkelig jobbe med treningen heller. Mm. Ja. Kom, da når du begynte å trene styrketrening, kom,
kom resultatene relativt raskt, eller hadde du noen år der det ikke skjedde så mye? Eller? Ja, jeg hadde de første årene på sats der jeg trente full kropp og egentlig ikke hadde en snøring på hva noe ting var. Så det var helst når jeg var ferdig med befalsskole egentlig da, at jeg virkelig lærte å trene. Jeg kjøpte med denne boken New Encyclopedia of Modern Bodybuilding fra Arnold. Mm. Og da det tok helt av. Og da begynte du å få mer framgang også? Ja da, da begynte jeg, og da lærte jeg det at man må jo spise. Det var jo der det som var den store feilen hele veien. Så i tillegg til, altså treningen ble jo, jeg lærte jo meg å trene skikkelig, og sant, da var jo YouTube skikkelig på vei opp, og kunne se alle videoer på at du gjorde ting riktig, og sånne ting, sant. Så, men det var jo det med spisingen som var den store faktoren. Spise nok skikkelig mat. Da tror jeg gainet 20 kilo i løpet av et år. Og såpass, ja. Ja. For da lå jeg på 72 kilo. Så jeg var oppe over 90 kilo på et år. Ja, ja. Det hadde mye, mye å si. Var det da tankene på å konkurrere også begynte å dukke opp, eller? Ja, det var stort sett det. Når jeg kjøpte den boken med Arnold der, da var jeg solgt. Da tenkte jeg at det her, hvis han her har fått det til, så er jo det mulig. Så, ja. Men det var alltid bygging du hadde lyst til å konkurrere i? Du hadde aldri noen tanke på mensfysik eller noe sånt? Nei, det var ikke en ting når jeg begynte å se på det heller. Det var liksom classic bodybuilding, eller bodybuilding jeg hadde lyst til da. Mm. Så det har alltid vært det. Så traff jeg jo Thomas da etter hvert, Thomas Askeland, og ja, jeg fikk han til å se på meg litt, og vi var med på en trening med teamet der, og da sa jo han at jo da, det er jo mulig dette her, må bare fortsette å jobbe, så da var det bare å gi hjernen på, ja. Når var det du debuterte? I 2016. Gjerne, ja. Så burde muligens debutert litt før. Så jeg anbefaler jo alle å ikke vente så lenge. Det er bare å kaste seg i det. Du får mye erfaring. Og du treffer mye folk og skjønner litt hva det går i når du gjør det en gang. Så. Hva var det du ventet på da? Eller ville du nå en viss vekt eller noe sånt, eller? Ja, det er jo det, sant? Man er selvkritisk og ser jo konkurransene hvert år, sant? Så tenker du, ja, jeg er klar om litt, jeg er klar om litt. Og så, ja, men heldigvis så ble det på et eller annet tidspunkt da. Så, Hva veide du inn på da første gangen? Da veide jeg inn på 96, ja. Så da var det jo også klassene satt sammen, og traff jeg jo han Marius Åsmonsen. Ja. Ja. Så han vant jo det året da. Han var jo veldig bra, han er jo steinbra. Mm. Så, og han, når han vant så tenkte jeg jo det at, søren, jeg må jo i hvert fall gjøre det her igjen en gang, så jeg kan vinne. Så da var jeg bitter basil. Mm. Ja. Hvordan var det første gangen å gå på konkurransedieta? Nei, det var tøft. Var det verre enn hva du hadde forventet, liksom? Ja. Ja, det var verre. Men det som jeg opplevde med å gå den første dieten, da gikk jeg jo ned fra 117 da. Så det var mye flere kilo å gå ned. Så litt annerledes enn nå når jeg hadde få kilo å gå ned. For da, denne gangen var det sånn at jeg følte at, herregud, skal jeg begynne å gå nedover snart, eller liksom, så hvert så ukene gikk. Nå må det snart gå nedover, men den første dieten så hadde jeg så mye å gå ned at hver uke så droppet du et kilo, et kilo, et kilo, sant? Mm. Så det var jo, det var greit sånn da. Ja.
Sånn treningsmessig, har du prøvd mange forskjellige treningsopplegg, og hva funker best for deg, eller hvilken type treningsopplegg funker best for deg? Det jeg har kjørt nå, egentlig som regel alltid, jeg har prøvd veldig masse ting da, men det jeg alltid faller tilbake på, det en sex-split, der jeg har en muskelgruppe hver dag. Mm. For eksempel skuldre, bryst, rygg, armer og bein. Og så har jeg gjerne to beindager da. Mm. Sånn, da har jeg prøvd å ha en dag med hamstring og en dag med quads, men det funker som regel alltid best for meg å ha litt av begge på begge dagene. Mm. Så har jeg prøvd å ha både bryst og skuldre på en dag, men da får jeg bare vondt, det blir for mye. Og jeg har prøvd å ha biceps med bryst eller biceps med rygg, men det også føles ikke helt riktig. Så jeg faller alltid tilbake til å ha egen dag på alt. Mm. Og så har jeg på en måte de små muskelgruppene som mage og legger de dagene jeg har ekstra tid. Så det blir alltid to eller tre ganger i uken med mage og legger. Ja. Ja. Og just, beina kjører du to ganger i uka, sier du, men deler du da opp treningen litt imellom de dagene, eller kjører du veldig høy volym på begge dagene? Ja, alle øktene mine har høyt volym, uansett hva jeg gjør, men jeg fordeler øvelsene alltid opp. Altså for eksempel den ene dagen, da har jeg alltid knebøy, jeg har alltid markløft, eller jeg har aldri vanlig markløft, den øvelsen har jeg ikke, men jeg har veldig mye strake markløft. Mm. Så er det tung knebøy, tung markløft, den dagen, og den andre dagen er det for eksempel beinpress, hekskvot, ja, utfall. Så det er aldri de samme øvelsene, to beinøkter på rad. Riktig, riktig. Ja. Og sen, hvor mange sett ligger du på beina totalt, for eksempel på quadsen? Det er rundt 20, eller, ja. Er det samme på alle muskelgrupper, cirka 20 sett, eller? Ja. Mm. Kjører du da alle sett til failure, eller stopper du litt før, eller hvordan gjør du det? Nei, det er litt sånn som Dorian Yates egentlig trener. Folk sier jo at Dorian Yates har ett sett, men han har jo ikke ett sett. Han har jo 10 sett, og så er det øking for hver gang, og så kaller han det siste settet for det ene settet. Ja. Det er som regel sånn en trener begynner. Si knebøy da, så begynner jeg med 60, 80, 100, 120, 140, 160, 180, 200, og så ferdig. Jeg har ikke fem sett på 200, for eksempel. Så det blir samme på bryst også, sant? Manualene på 40, og så 42, 44, 46, og så er du på en måte ferdig. Mm. Så det er litt sånn Dorian Yates-style over det, med litt sånn moderasjoner da. Mm. Så man kan si da, det siste setet, da tar du det helt ut, eller? Ja, da tar jeg det helt ut. Mm. Og så starter jeg, har jeg lært da, jeg har aldri noen plan når jeg går inn på trening. Okay. Jeg vet jeg skal trene for eksempel rygg, og så vet jeg at jeg skal starte treningen med en øvelse jeg er veldig komfortabel med. Så for eksempel, jeg vet at nedtrekk føles, det er en komfortøvelse på meg på rygg da. Ellers frem på sittende roing, den er jo gjerne litt enkel. Da starter jeg alltid med den for å kjenne hvordan føles det ut, føles det bra ut i dag. Sånn, og så gønner jeg på med de litt mer avanserte øvelsene, gjerne på øvelse 2 eller 3. For da vet jeg at jeg er klar for det. Mm. Så alltid en komfortøvelse først. Jeg kan gå her tungt og alt der også, hvis det føles bra ut, men det er i hvert fall ikke utfordrende å gjøre selve øvelsen. Skjønner. Og det har funket veldig bra i forhold til skader. Mm. Mm. Men kjører du, hva skal jeg si, kjører du alltid samme øvelse fra økt til økt, eller varierer du mye der? Ja, nei, det er mest det samme da. Det er egentlig ikke så stor variasjon. Jeg har en viss øvelsepool som jeg plukker fra, der jeg har kuttet ut en god del, og så plukker jeg egentlig derifra da. Mm. Så en av mine store forbilder er jo Ben Pakulski, hvis du vet hvem han er. Mm. En kanadisk bodybuilder, som egentlig ikke driver med bodybuilding nå lenger. Da nå er han bare en sånn guru.
Og han har jo noen uttrykk da, som er ganske fine, der han sier for eksempel «educate to dominate». Sant? At du måtte vite hva du gjør på og lære deg alle tingene før du virkelig kan dominere. Sant? Mm. Og han har noen andre fine uttrykk som er «time under tension». Og det er jeg veldig, veldig fan av. Sant? For hvis folk kommer og sier «ok, jeg kjører 10 reps». Ja, hva er 10 reps for noe? Det kan være det kan du gjøre på 5 sekunder, eller på 10 sekunder, eller du kan gjøre det på 2 minutter. Så jeg tenker alltid at settet mitt skal vare for eksempel et 40 sekunder eller 50 sekunder. Og da kan du jo si at ok, hvis jeg får 12 reps inn der, så er det 4 sekunder per rep. Så jeg føler at det er mye bedre måte å trene på enn å si at ja, jeg gjør 12-15. Skjønner. Så jeg er veldig, veldig glad i den metoden å trene på. Så det er ikke noen sånn røsking og riving, utan det er mer kontrollert hele veien? Ja, ja, alt er kontrollert. Mm. Og hele tiden full range of motion. Ja. Men igjen, full range of, min full range of motion. Ja, ikke sant. Så altså, ikke, for meg kjører aldri ass to grass i knebøy. Jeg kjører alltid knebøy til 90, eller rett over 90 grader, eller til en benk, men det er min full range of motion med min mobilitet. Mm. Så det tror jeg også er viktig å få frem. Ja, for du klarer ikke å gå helt ned, eller? Nei. Så jeg har litt problemer med hofter og sånn, så for meg så blir jo det meste jeg kan gjøre. Mm. Så jeg utnytter det fullt ut da. Mm. Ja. Og reps, hvor mange reps ligger du på øvelsene? Ja, det blir jo, for å få inn cirka 40 sekunder, så blir jo det cirka 12, rundt 12, eller flere. Sjelden jeg er under 10. Ok. Ja, så det. Så det er ikke sånn å sjekke egoen og ta tunge toere og treere? Nei, det vet jeg at det går ikke så bra. du har lært deg. Ja, det er ikke for meg. Nei. Jeg liker å løfte tunge vekter, da, men det blir så tunge vekter jeg greier på 10 da. Ja. Så, ja. En 10er på 200 i bøy, det er voksent det. Ja, det er greit. Ja, det er det. Og du sa du fokuserer mye på svakheter. Hva blir fokus nå fremover? Hva føler du selv at du trenger å jobbe med? Jeg trenger å jobbe mer med armene, spesielt biceps og triceps. Det er jo for så vidt det jeg liker best å trene også. Ja. Men det er der jeg veldig lett skader meg også. Så jeg hadde jo et helt år der jeg ikke fikk trent triceps. På grunn av jeg har mye skader i albuene. Men nå har jeg funnet måter å jobbe litt rundt det dette året her. Så jeg skal prøve å på en måte jobbe aller mest med armene. Det er det jeg føler selv jeg trenger da. Mm. Ja, trener, jeg ligger bak. Trener du da mer da, eller hvordan? Ja, prøver å få inn gjerne en ekstra armdag. For jeg tenker nå når jeg går off-season, at jeg skal prøve et litt annet opplegg med å gå ned til bare ha 4-5 økter i uken. Og så heller ha litt mer volym i øktene. Mm. Rett og slett for å få mer restitusjon da. Ja. Sånn, for jeg vet jo fra tidligere at i det jeg begynte å spise mer, og så vokste jeg mye. Så hvis jeg nå kan kanskje restituere mer, så tror jeg kanskje det kan gi meg en ny boost da. Mm. Men fortsatt prøve å trene armene litt mer enn før. Mm. Så det vil jo selvfølgelig gå på bekostning av kanskje noe annet, men kanskje med mer hvile vil det gjøre opp for deg. Jeg håper i hvert fall det. Ja. Så det vil si at du kommer trene noe annet litt mindre, kanskje, en periode? Ja, jeg tror det. Og det vil jo sikkert gå litt på bekostning av beina, men prøv å kjøre tyngre og hardere økter når jeg har de heller. Skjønner. Mm. Så må jeg spørre da om du har satt deg noen mål nå fremover. Hva er neste? Ja, det er jo et godt spørsmål. Nå har jeg vunnet det som er her i Norge da. Så da må jo det bli noe i utlandet neste gang.
kan jo selvfølgelig ta en konkurranse til i Norge først for å begynne sesongen eller sånne ting. Det er jo veldig kjekt. Så har jeg jo lyst til å reise kanskje med landslaget da. Så det er EM eller VM eller Arnold hadde vært utrolig gøy å få til. Ja, for nå er du vel kvalifisert, er det 2 år frem i tid? Ja, 2 år. Så, ja. Men jeg tror ikke det, denne gangen, dietten har jeg følt veldig mye på, blir det konkurranse, blir det ikke konkurranse. Den er veldig sånn usikkerhet. Og veldig mange har sagt til meg at hvorfor gidder du det her nå, det kommer jo ikke til å bli. Men så har jeg hele tiden sagt, ja, ja, vi får se da, vi får se. Jeg pleier å finne en løsning på det. Så neste gang så har jeg lyst til at når jeg begynner dieten, så vet jeg at det blir konkurranse i hvert fall. Ja. At jeg kan ha den sikkerheten i bunn, så er det ikke så nøye hvor det er hen. Nei. Så det, du har ikke noen sånn drøm om enten VM eller EM, utan det er det samme hva det blir liksom? Ja, tror det. Så lenge jeg tenker det store målet må være at jeg er bedre enn jeg var sist. Og det blir jo litt tøft nå. Siden jeg traff bra denne gangen, så, ikke sant. Så blir det tøft å bli bedre til neste gang. Men jeg må bare legge ned jobben som skal til og fortsette å utvikle meg på både kunnskap og trening. Så tror jeg kanskje det kan gå. Har du noe sånn drømmevekt du har lyst til å stille på? Ja, nå veier jeg jo inn på 98,7, så hadde jeg greid å være akkurat 100 kilo, så 99,9 må jo være neste mål. Ikke sant? Ja. Ja, det er stor forskjell, det ene kiloen der, altså. Ja, det tror jeg kan være det som mangler på armene og de andre plassene jeg føler jeg må ha litt til ekstra. Så jeg har i hvert fall ikke et mål om å bli sånn mass monster da. Jeg har lyst til å se ut sånn som jeg gjør nå med en litt bedre fysikk og en mer utviklet fysikk. Skjønner. Så ja. Jeg liker litt at det er oppnåelig da. At ikke det ikke må ja. At jeg på en måte kan se målet, så på en måte 1 kilo muskelmasse opp nå, det er på en måte noe jeg kan se for meg at det går. Ikke sant. Så ja, jeg tror det er lurt å jobbe med det om gangen. Ja, ja, det, sånn sett altså delmål for 1 kilo, det kan du greie på et bra treningsår, ikke sant? Ja, det er liksom det. Du fortalte meg under NM at du driver og skal åpne et gym. Ja, eller det er jo ikke direkte åpnet gym da, men jeg bygger jo et eget sted nå som jeg skal drive med. Jeg har startet et firma som heter Petters Nutrition and Training, eller Training and Nutrition. Og det, tanken der er jo at jeg skal hjelpe folk da med å lære å trene, kostholdsplaner, skader, ja, 1-til-1 trening. For det meste opp mot de som vil drive med fitness, de tingene der. Og da skal jeg bygge meg et gym da, på 120 kvadrat, der jeg skal bare måke inn det beste utstyret jeg vet om. Så gjøre det litt kult lokale da, få litt sånn særpreg på det, med litt sånn, det skal være fint, men det skal være bodybuilding-preg over det også. Og så tenker jeg at jeg skal drive der da, 1-til-1 trening for det meste, og hjelpe folk. Så det er på en måte plan. Men ser du for deg at det blir et gym der folk kan være medlemmer, og at du har en fast medlemsmasse liksom? Nei, jeg ser ikke for meg at folk kan være medlemmer, men jeg ser for meg at det kan, altså vi, selvfølgelig det blir jo mye tid der jeg ikke jobber med 1-til-1 personlig trening, så alt av familie, venner, kompiser, sant? De som kommer på besøk til Bergen, så for eksempel hvis du kommer, eller folk fra teamet, eller andre fitnessutøvere, så kan vi ha en egen plass der du bare er og skru musikken til topps og gønne på en måte. Ha det gøy. Stå over her da. Ja, rett og slett. Virkelig. Kose oss. Ja, ja, ja. Ja, så
så bruker det rett og slett til å hjelpe folk da, ellers. Er det noe du ser for deg da å ha i tillegg til jobben du har nå, eller er det noe du har lyst til å drive med på fulltid? Ja, sånn som nå så jobber jeg jo i det kommunale, så jeg tenker at jeg beholder den jobben. Jeg liker jo den jobben veldig godt. Mm. Og så driver med det her på kveldstid og i helger, feriedager og alle sånne andre muligheter, og så etter hvert kan jo se hvordan det går. Mm. Så. Ja, just det, med tanke på nå koronasituasjonen, så er det veldig greit å ha et eget gym også. Ja, det får daglige meldinger og spør, er det gymmet ditt ferdig nå snart, eller? Så ja, nei, det blir utrolig, utrolig greit å ha en egen plass. Og jeg trener jo i dag på en plass som heter Bergen Performance Center, og det er jo en ufattelig bra gym med et ufattelig bra miljø her i Bergen. Mm. Så utrolig glad vi har den plassen. Der er det jo, du kan jo styre din egen musikk, og det er alt utstyret er for Legend, og det er en veldig fin plass å være. Mm. Men det blir jo alltid enda litt bedre å ha sitt eget. Ikke sant. Ja, slipp av kjøring, og alle kan komme, du kan invitere hvem du vil, og det blir skikkelig bra. Ja, for du bygger det hjemme. Ja, jeg har bygd 2 etasjer i huset mitt da, det nye huset jeg bygger, så det er helt åpent 120 kvadratrom uten noen innervegger. Kult. Så ja, så da er det bare for meg å tusle ut ene døren og inn den andre døren, så er jeg på gymmet. Så det blir greit med neste prep. Det er jo sånn, det er jo drømmen for alle oss fitness- og byggefolk, ikke sant? Ja, alle ønsker å ha det hjemme. Ja, det har vært drømmen min siden jeg startet med dette, å kunne ha mitt eget. Mm. Så vi er jo, jeg har jo med meg på laget veldig mange andre flinke folk. Jeg har jo en kompis som er muskelterapeut, som er veldig flink. Så han skal jo være der og hjelpe meg også. Så tror det kan bli et bra konsept. Absolutt, absolutt. Ja. Når regner du med at det er ferdig da? Ja, lokalet er så å si ferdig nå, og svarte gulvet er kommet, så et par måneder så er jeg klar. Så spørs det jo litt hvor tid utstyret kommer da, det skal bestilles nå før jul, så kan jo være litt ekstra leveringstid på disse tider, men jeg tror det skal gå bra. Kult. Hva slags utstyr blir det? Det blir Legend. Legend? Ja, bestemt. Ja. Det er like aller best da, det og Hammer Strength. Men jeg har bestemt meg for å gå for Legend da. Da kan jeg få med min logo på i mine farger, og ja, da kan du customise det akkurat sånn som du vil. Tøft. Nå før NM da, når gymmen har stengt og sånt, hadde du fortsatt tilgang på å trene noe sted, eller? Ja, nå var jo jeg heldig denne gangen, nå var det jo bare 10 dager, som det gikk veldig fint. Vi har en klubb da, så vi kan trene i der det er mulighet for å bukke seg inn en og en. Okay. Så vi er litt heldige sånn sett, men det er ikke, du må back to basic og gjøre disse øvelsene som du gjorde før alle disse maskinene kom. Mm. Så jeg er veldig glad for at jeg har hatt disse årene på et sånt gym før jeg begynte på et gym der det er maskiner for alt. Mm. At jeg kan alle disse gode gamle øvelsene, for jeg får jo trent fullt ut der, men jeg ser for meg at det er mange som hadde sletet mye. Ja, ikke sant. Men er det noe i din trening som ellers har forandret seg opp gjennom årene, det at du har kuttet ut mer basøvelser og kjører mer maskiner, eller? Ja, det har endret seg gradvis mer og mer over til maskiner. Så jeg har jo de standard basøvelsene som knebøy, strake mark, utfall, disse tingene her, men det er veldig mye maskiner også nå. Jeg føler at det gir meg egentlig mer kontroll på hvor jeg treffer, og ja, jeg er veldig glad i maskiner. Ja. Jeg vil si jo veldig mange proffer gjør jo det samme. Du ser for eksempel Samir Trodi, det er nesten utelukkende maskiner. Ja. Ja, jeg merker nå når jeg er på hjemmegym og må liksom gjøre vanlig benkpress,
så tenker jeg, ja, jeg tok jo 200 kilo i vanlig benkpress en gang, dette kan jeg. Men så legger du deg ned der, og du er jo så helt elendig. Nei, altså, du har jo trent i denne maskinen, sant? Og jeg har, resultatet har jo blitt bedre i maskinen, men herregud, det har blitt dårlig i benkpress. Så, nei, så jeg tror maskiner er bra, men jeg tror det er bra å kunne trene uten det også. Og det huset ditt, sa du, du har bygget det selv, fra grunnen av, liksom? Ja, vi, meg og min far da, vi er jo hverken tømrere enn noen av oss, men vi er jo sta da, så vi fant jo ut at, vi fant jo ut at det her får vi jo til hvis vi vil. Så vi gravde nå bare ut en tomt vi, og så begynte vi å bygge. Så greide vi å finne et firma som var villig til å stå ansvarlig for alt, så har det noe godt. Vi har sett litt på YouTube og fått litt folk med oss på forskjellige ting, så, ja, yes. Så nå er det noe, ferdig. Imponerende. Ja da, det har vært litt av, det var to veldig tøffe år med full jobb og full husbygging og trening, og så fant vi ut skulle gjøre konkurranse opp, og jeg tørte jo ikke si det til han da, i starten, de første fire månedene, tørte ikke si det til han. Jeg liksom bare lusket meg vekk og gjorde denne kardioen og treningen. Men så forstod jo han det, at han så hvor sliten jeg begynte å bli, at han skjønte jo liksom hvorfor jeg var vekk så mye da. Ja, jeg skal stille i konkurranse liksom. Så, nei da, det har gått veldig bra, men det har vært mye jobb. Ja, det tror jeg på, herregud. For det er jo bare en vanlig konkurranseoppkjøring er jo slitsom når du har full jobb i tillegg. Og da kan jeg bare tenke meg, ja, du har hatt husbygging i tillegg. Ja, nei, det har vært døgnet rundt, rett og slett. Så, men det her året har jeg vært veldig heldig på skader og sånne ting. Så det har en eller annen merkelig grunn bare gått veldig bra. Så de andre årene har jeg slitt mye med. Den første dieten hadde jeg lungebetennelse i 4 uker. Så skal jeg gi kardio med spydde oppover bakkene der og pushet på. Og neste diet så hadde jeg en operasjon en måned før. Og da var det jo kardio med sånn blodpose på foten der en stund. Og styrte på og greier. Skulle jo faen ikke gi meg, vet du. Men denne gangen har alt gått mye, mye bedre. Så denne gangen har det bare vært jobb 24 timer i døgnet. Det var liksom... bare. Ja, bare. Ja. Bare. Ja. Nei, for de andre tingene har liksom gått så bra da. Så. Mm. Ja. Men hvor mye sover du i snitt per natta? Ja, i vanligvis off-season så legger jeg meg alltid nå klokken 12 cirka, så står jeg opp 7:30 eller noe sånt. Så pleier å få 7,5-8 timer. Mm. Men det blir jo tyngre og tyngre å sove når du sånn som kommer ut over dieten nå. Og det har jeg jo merket, når man blir tyngre og får mer muskelmasse, så er det tyngre å sove, tyngre å få den der gode søvnen. Så, så det har ikke blitt mange timene nå siste 2 måneder. Nei. Men jeg har alltid passet på å ligge i sengen i hele det 7-8 timer, sånn at jeg får nok restitusjon. Ja. Mm. Ja, for jeg vet jo det, sånn siste ukene, 4-5 siste ukene på dieten, jeg sover så dårlig. Det flyr opp på do og sånn urolig i kroppen, sulten og ja. Alt er galt. Ja, nettopp. Ja, det er sånn. Og så får du liksom ingen med lidenhet heller. Nei, nettopp. Det er frivillig. Det er frivillig. Det er ingen som tvinger deg, ikke sant? Ja, ja. Ja, fy fader. Ja da. Ja, men det som jeg vet i hvert fall, og er at når jeg er ferdig med det, så går det veldig fort tilbake til normal. Mm. Og så nå har jeg hatt noen dager med veldig god søvn igjen, så, ja. Så det er bra. Bare det å få legge seg mett på kvelden og slippe å være sulten, ikke sant? Ja. Det er helt enormt. Og hvis man våkner på natten og er litt sulten, da kan du faktisk bare spise noe, ikke sant? Ja, da har vi sånn kokesjokolade i skuffen, så det er bare å ta en stasige bit. Ikke sant? Ja, det er veldig greit sånn. Mm. Sånn på diet, hva er det? Eller man har jo sånne dager da man er dritsulten og man fyser på alt. Og,
Er det noe sånt spesielt som du fiser på, som du savner veldig på dieten? Rett og slett mer mat. Ja. Det er den klassikeren. Ja. Så Amir sa jo til meg her, vi hadde holdt på i 2 uker da, så sier han til meg, ja, nå har du droppet bra i vekt, så nå kan du få sushi. Så jeg, ja, kan jeg få noe annet enn sushi? Så, ja, du kan få burger. Så sier jeg, kan jeg få havregryn? Så sier han, hva er i veien med deg, liksom? Men ja da, du kan få havregryn. Så det bare, åh, yes! Hvor mye spiste du da? Ja, nei, da spiste jeg 3 ekstra skåler, tror jeg. Jeg sa til kjæresten min at han sa ikke hvor mye. Så liksom, jeg var bare å kjøre på. Ja. Men det er, det var gøy. Det er noe rart med just havregryn, for det er så jævla godt. Man blir aldri lei det. Nei, du blir ikke lei det. Og så er det jo noe med det der at du, i den perioden i dieten, så savner jeg rett og slett å være meg selv. Ja. Jeg savner ikke burgeren eller sushi. Den savner jeg gjerne i starten på dieten, men på slutten der så savner du rett og slett bare at hovet funker, og at du, som du sier, kan gå og legge deg god og mett og med en god følelse. Og da er havregryn eller ekstra karbohydrater da er det som funker veldig bra for meg. Mm. Dine nære og kjære, hvordan ser de, har de full forståelse for det du driver med? Ja. Nå i denne dieten har de hatt det. Da er det, folk er veldig, veldig støttende. Mm. Og de har veldig følelse for det, men selvfølgelig de kveldene du må si nei til familiebesøkere, må si nei til spising, og liksom, nå har jo jeg sånn 12 familiebesøkere på planen de neste helgene, så jeg skal ta igjen, og spillkvelder, og you name it, sant? Så det er jo, det er forståelse med moderasjonen. De forstår det, men de synes jo det er jo jævlig kjipt at du hele tiden skal, ja, måtte holde på med det der. Men igjen så er de ufattelig, de synes det er ufattelig kult også. Ja. Og just nå når du vant også, ikke sant? Da er det liksom, da er det på en måte greit. Ja, da er det veldig fort glemt. Ja. Så ja, og det er jo det som gir den største motivasjonen også, at du vet at du har så mange som hjelper deg, ikke sant? Jeg har kompiser som kommer her og gir meg muskelterapi på kveld. Jeg har de som står opp tidlig for å av og til være med meg på kardio, sant? Alle trår jo litt ekstra til for at jeg skal få det til. Og da vil du jo gjerne gi tilbake igjen med å levere et resultat. Mm. Ikke sant. Ikke sant. Ja. Kardio, sier du. Kjørte du mye kardio, eller? Frem til konkurranse? Nei, jeg hadde 30 minutter hver morgen og 30 minutter enten etter trening eller på kveld. Mm. Så noen kan jo si det er mye, noen kan si det er lite, men jeg tror det er sånn gjennomsnittlig. Ja. Så kjørte du? Sist diet så hadde jeg jo som sagt en operasjon inni der, så da måtte jeg jo strå til med 2 timer på dagen siste måneden. Det var ikke noe særlig. Nei, ja, det tror jeg på. Men kjør du kardio hele dieten, eller kun på slutten? Nei, jeg begynner med kardio fra dag 1 av. Ja. Bare for å få det inn. Mm. Sånn, ja. Jeg tror det er noe med det. Har jeg heller maten høyt i starten, og så dropper jeg den nedover. Ja. Men dropper du maten, hva skal jeg si, sånn med jevne mellomrom, eller er det når det stopper opp, så dropper du litt? Ja, når det stopper opp. Ja. Så jeg føler rett og slett litt på det. Mm. Jeg vet cirka at rundt 3008 så står jeg i ro. Mm. Så hvis jeg da dropper det på en måte 3005, så vet jeg at jeg vil mest sannsynlig få en ny dropp. Mm. Og så bare lar jeg det gå sånn som det hele veien. Mm. Ja. Ja, nei, det skal bli veldig spennende å se hva du får til fremover, og jeg gleder meg å komme og besøke gymmet ditt når det er ferdig. Ja, ja, veldig velkommen. Det har vært dritkult. Ja. Om noen har lyst til å komme i kontakt med deg, få hjelp med trening, kosthold og sånt, hvordan finner man deg da? Nei, du, Instagram er jo det beste. Der heter jeg jo petter.omvindenes, så det er jo veldig enkelt. Mm. Det er bare å sende meg en melding og
fortelle hva dere, eller hva de ønsker hjelp med. Så. Mm. Så. Kommer det noen webside eller noe etter hvert? Ja, det kommer en webside og sikkert en egen Instagram-profil etter hvert. Mm. Eller Facebook-konto, jeg er ikke sikker enda. Ja, men super, Petter. Vi har vært på i nesten en time her nå. Ja. Så nå skal jeg la deg gå, så du får nyte fredagskvelden. Ja, jeg ligger så. Tusen takk for at jeg fikk komme. Jeg som takker. Så snakkes vi. Ja, vi gjør det. Ok, ha det godt. Ha det.